Hei og velkommen til alle 27 000 følgere her på Kent Andersens forfatterblogg, Kent Kontrapunkt. I dag skal vi snakke om korthus, av alle ting. Og korthus, det dessverre klima, det store grønne skiftet, og ikke minst regjeringens store grønne prosjekt, Grønt industriløft. 2.0, altså ikke 1.0, men 2.0, fordi de har alltid hårete mål og store visjoner. Vi skal redde klima, sa Støre i 2017. Vi skal redde klima. Det sa han i 2017. Og folk stemte for det, og han mente det. Det var ikke en hobby. Det var endeløst med penger. Det går de er altså utformet av grønt industriløft, fordi nå skal vi da leve av å redde klima. Og optimismen er på topp, og det er ikke fnugg av tvil eller debatt eller noen ting, og vitenskapen har talt, og det er tid for deling. Så vi står overfor sånn, da sier regjeringen selv at vi står overfor et massivt behov for å omstille industrien. Noe som egentlig ikke er sant, det er bare på grunn av klimapolitikken. Vi må omstille energiforsyningen, transportsektoren i samfunnet i sin helhet, fra fossil til fornybar, på en måte som ivaretar miljøvis, sosial og økonomisk bærekraft. Vi må. Men det er altså ingen som andre enn lille meg og forfattere som sier at nei, vi må jo ikke det. Kan vi la være? Fordi Kina er jo ikke det, ikke Afrika, ikke Sør-Amerika, ikke Russland og ikke alle de andre land. Så vi må egentlig ikke. Det er bare at politikerne har lov til å gjøre det, så dette er godt prestisje i det. Så det finnes altså masse klimatiltak for å oppnå da disse her bærekraftsmålene og klimamålene. Og problemet er at bak selve liksom klimaforskningen, så er det masse klimaforskning på om det blir varmere, og det blir det. Det blir veldig mye varmere og veldig fortere. Det er en rekord hvert år, sier de. Det sier jeg. Men bak tiltakene som skal stoppe den oppvarmingen, så er det ikke noe vitenskap. Visste du det? Det er ikke noe vitenskap som viser at vindmøller vil lage nok strøm sånn at vi kan elektrifisere samfunnet, sånn at vi kan kutte ut all olje og gass, og dermed vil klima gjøre som vi sier og bli bra i år 2100 eller 2050. Det er ingen vitenskap bak tiltakene, bak vindkraft og alt dette her, og batterier og hydrogen og den store omstillingen. Det finnes ikke noe vitenskap. For vitenskap, da ville man hatt småskalaforsøk som viste at ja, men vi har prøvd dette i småskala på i en øy med 100 000, isolert dem fra all olje og gass, og kjørt bare fornybart, og det virka, og her hva det kosta, her er hva det så det finnes ikke noe vitenskap bak det, selv om så hver gang man kritiserer altså disse klimatiltakene, så sier folk jeg stoler på vitenskapen, men det finnes ikke noe vitenskap bak. Og det er altså gjør da at man må bygge om hele Norge. Massivt behov for å omstille industri og energi for sin transport og samfunn som helhet, og økonomien, og alt skal forandres. Og veikartet, det synliggjør særlig koblinger mellom ulike rammevilkår og innsatsområder i grønt industriløft. Hvor Norge vil lykkes, rammer for arbeidet 9 områder i industrien og energisektoren som inneholder nesten 150 tiltak. Vi skal også ha et helt nytt næringsliv. Og det er litt morsomt, fordi Støre og Arbeiderpartiet, de er jo globalister, og de har avindustrialisert Norge systematisk siden 1985. Alt som var av industri, av sykkelindustri og konfeksjon og alt mulig rart vi lagde i Norge, det er skipet ut av Asia. Så vi ga bort alt sånn, inklusive batteriindustrien vår. Den siste batterifabrikken, den ble stengt i 1995 her i Norge, så vidt jeg husker. Og det betyr at man altså systematisk har avindustrialisert, men nå skal vi så påindustrialisere Norge igjen gjennom å redde klima. Og det er 9 områder i industrien og energisektoren som inneholder nesten 150 tiltak til sammen. Og det er 9, og jeg har satt opp disse korthusene her sånn. Det er altså havvind, og så er det hydrogen, og så er det batterier, og så er det karbonlagring, og så er det energieffektiv prosessindustri, det er solindustri, det er bærekraftig skogbruk, det er manufacturingindustri, og det er maritim, vi skal bli en maritim stormakt. Og det som er litt morsomt for å ta det bakfra, det er at vi var en maritim stormakt, men Støre la alt sammen.
Altså Arbeiderpartiet har avindustrialisert oss, så vi var en maritim stormakt. Det ikke lenger, men nå skal vi også bli det igjen. Vi hadde manufacturing-industri, det hadde vi, men den ble skippet ut av Asia, så de ødela det også, men nå skal det tilbake igjen. Vi hadde bærekraftig skogbruk, har vi alltid hatt i Norge. Så hva det de prøver å gjøre der? Solindustri i vinterland. Ja. Energieffektiv prosessindustri, ja, det har vi hatt i 100 år i Norge på grønn industri, så hvordan skal vi gå til, vi har hatt det hele tiden, hva problemet, det, hva det dere holder på med, batterierindustri, den har de lagt ned, den også, hydrogen, det har vi aldri hatt, og det en grunn til det, og havvind, ja, det blir dyrt. Sånn at disse korthusene, det altså dette som skal redde Norge, og det skal danne da det nye samfunnet i 2050, så skal Norge bli et helt nytt samfunn, hvor disse ni sektorene skal danne et helt nytt næringsliv, basert på et helt nytt økonomisk system. Og dette da også hva Støre kaller en verdikjede, vi lager en verdikjede. Regjeringen baserer sin argumentasjon på stor grad på konsulentrapporter og offentlige utredninger, når det kommer til liksom, disse ni sektorene, havvind, hydrogen, batterier, CCS, energi, evidens i prosessindustri og solindustri og bærekraftig skole med det. Men det finnes ikke noe empiri bak det, det finnes ikke noe eksempler på at ja, men dette har virket som pokker, vi har jo gjort testforsøk og vi kan vise dere hvordan dette gikk. Alt sammen ligger i fremtiden, og alt er basert altså på offentlige utredninger og konsulentrapporter som sier at jo, dette kommer til å bli kjempelønnsomt, basert på ingenting. Og alt det eneste bekymringen som ligger til grunn i offentlige papirer, det er omtrent at oljeindustrien, den rapper jo all kompetansen, altså alle jobber jo med oljeindustrien, så da får jo ikke vindkraftindustrien de folka de trenger, for dette kommer jo til å bli kjempestort. Vi skal jo leve av vindkraft i stedet for å leve av olje i 2050, tror de. Og alt av dette er selvfølgelig kopiert og dirigert av EU. Men altså, hvordan går det i praksis? Det det vi skal snakke om, fordi regjeringen sier jo at dette en kjempesuksess, men hvordan går det egentlig i praksis? Og her må du holde deg fast. Fordi sannheten at det grønne skiftet kollapser over hele den vestlige verden. Det kom aldri i gang i Østen, altså i Afrika og Kina, og det ikke noe grønt skift i gang der. De skryter av det selvfølgelig, men i realiteten så skjer det ingenting. Det bare her man prøver å bygge et helt nytt samfunn med et helt nytt industrisystem, et helt nytt økonomisk system, et helt nytt måte å gjøre allting på, basert på synsing og eksperimenter. Og dette går ikke så bra som det tror. I juli, og ikke ta mitt ord for det altså, i juli 2024, så hadde også grønne selskaper tapt 11 milliarder kroner på børsen. 11 milliarder kroner å tappe på børsen på grønne selskaper. Som skal være fremtiden og går så det griner og det blir kjempebra. Og hvordan går det da liksom med batterier? Ja, altså, vi skulle bygge en sånn batterikjede fra helt opp i Narvik, og så hele veien ned gjennom Sverige og Norge og Finland, og hele veien ned til Tyskland skal det bygges batterifabrikker. Og hele denne batterikjeden har klappet sammen. Puff! Dessverre. Fordi Mo i Rana. Hei alle sammen oppe i Mo i Rana. Hei alle politikere oppe i Mo i Rana. Hva sier dere nå? Fordi hadde dere lest boken min? Klima-antiklimaks. Jeg er tross alt forfatter. Hadde dere lest den boken, så ville dere spart veldig mye av skattebetalernes penger. Den boken, den var tilgjengelig, og den ble gitt til alle på Stortinget, men de leste den ikke, og hadde de gjort det, så ville de sagt at «Oi, dette her kommer ikke til å fungere, la oss være litt forsiktige med skattepengene». Så det har klappet sammen Mo i Rana, Morrow, de står jo der, men de tjener ikke penger. Northvolt, det en økonomisk hull i Sverige som suger snart 100 milliarder kroner ut av skattebetalerne. Rein i Fredrikstad har jo gått på nakken. De sa nei takk, vi gidder ikke mer. Det skulle være batterifabrikk på Orklandet, Elinor Batteries, men de skal bygges i Kina i stedet, sånn at alle batteri
prosjektene i Norge har kollapsa, forutenom kanskje da Morrow i Arendal, som foreløpig ikke tjener penger og ikke har lagd så veldig mange batterier og har ikke så mange kunder. Så hvordan går dette egentlig? Veldig dårlig. Men allikevel så går det kanskje bedre i utlandet? Nei, gjør ikke det. Unicorn med hovedkoordinator i Brussel som satt på bremsene for en gigantisk batterifabrikk og en kommune nær Kingston i østlige Ontario. Det har du selvfølgelig ikke fått med deg. Første spadestikk for Unicorn ble satt i 2023, og prosjektet skulle koste 2,7 milliarder kanadiske dollar, eller 21 milliarder kroner, for det veldig dyrt å bygge fabrikk. Og sikre minst 600 arbeidsplasser. Det ville ikke vært bedre å sette dem på velferd egentlig da, for vi kan få veldig mye trygd for 21 milliarder kroner, men ok. Og alt dette høres jo veldig kjent ut, og det har selvfølgelig ikke fungert. Det enorme hydrogen som bare det i Europa er å gå i stå, ja, grønt stål er et økonomisk mareritt. For dette er jo også en sånn diger industrisektor som skal bygges opp med grønt stål. Men 100 millioner pøsses inn, og det verste at for det jo Sverige som har satset på dette, men også i Norge så har vi et par prosjekter som har lovet grønt stål, men det de først og fremst trenger, det jo skattepenger fra deg, sånn at de må ha masse penger inn, sånn, før de har lagd noe som helst, sånn at de får aksjeverdier, sånn at de kan tiltrekke seg investorer, sånn at de kanskje kan lage noe, men først og fremst betale utbytte og betale bonuser og tålønninger og så videre. Sånn at det H2GS AB i Sverige som allerede har mottatt 75 milliarder kroner i investeringer fra blant annet Kinnevik, andre AP-fond og EUs innovasjonsfond og så videre. Men det flere grønne stålprodusenter på banen i Sverige, altså det statlige eide LKAB, de forventer å bruke altså 400 milliarder kroner, svenske kroner, på å lage fremtidens grønne, klimavennlige stålproduksjon. Det bare ett lite problem, den stålet blir jævlig mye dyrere enn vanlig stål, og i industrien så velger man billigste tilbyder. Så det ikke noen kunder, det ingen som vil kjøpe det. Fordi da må du bygge en båt som blir dobbelt så dyr, og det ikke noe vits i, når du kan bygge en billig i Asia. Så hva forretningsplanen? Det ligger ikke noen forretningsplan bak dette. Blaster Green Steel har planer om å produsere grønt stål i Indre Salten. Lykke til med det. Den amerikanske energiganten Chevron har begynt å permittere arbeidere ved sitt biodieselanlegg i Tyskland, fordi biodiesel skal jo også være en del av dette her grønt. Det skal være grønt. Energien skal komme fra grønt. Sånn at, og det er en følge at BP skalerer ned utvidelsesplanen for grønt flydrivstoff og grønn diesel. Så batterier gikk til Badundas, grønt stål, det fungerer ikke. Denne industrien som skal bygges, det fungerer ikke så veldig bra. Manufacturing-industri, som det heter på godt norsk. Shell har nemlig trukket inn nødbremsen, og Shell er jo ikke noe hvem som helst, oljeselskapet, eller energiselskapet. De skulle lage en stor biodrivstofffabrikk i Nederland, visste du det? Jo da, det var store planer. Men tidligere i år så fikk altså Shell ny konserndirektør. Og det tok ikke lang tid før Edward Savan la opp kursen og vekk fra det grønne galskapen og tilbake til fremtiden. For det skjer ting. Det skjer ting innen statkraft. Det skjer ting i styrerom. Hvor du får inn, plutselig så byttes du ut styreforbindene og det byttes inn direktører overalt i disse grønne selskapene. Og vips, så får de nye planer. Volvo for eksempel, som plutselig satte den siste forbrenningsbilen, den siste automotoren på museum, og så plutselig fant ut at kanskje skal lage drivstoffbiler allikevel. Kanskje ikke bare lage batteribiler. Sånn at, men Shell i hvert fall, de har sagt nå at de skal ha fokus på bedre resultater. De skal også tjene penger. Og du verden, hva? Industri som tjener penger, har du hørt på makene, det ikke fremtiden. De skal få fokus på høyere avkastning til aksjonærene, som altså investerer i ting. Varshavan, den nye konserndirektøren, omtaler som en nådeløs tilnærming til kostnadskutt. Jobbkutt i havvindsektoren, kutt i lavkarbonløsninger og kutt i selskapets meningsløse klimamål. Du skjønner det at Shell er ikke et politisk parti. Shell er heller ikke en miljøorganisasjon eller en klimaorganisasjon. Shell er business. Og at en business skal ha klimamål er meningsløst. Så de har fått inn en land som faktisk kan drive business i der, og det var kanskje lurt.
Åh, det ikke bare det, men altså Teco 2030, bare noen dager siden, Teco 2030, de skulle bygge en gigafabrikk for hydrogenceller i for skipsfarten i Narvik. Hallo, alle oppe i Narvik, dere skulle få 500 arbeidsplasser for å bygge gigafabrikk med, de hadde store visjoner og håret til mål der også, for Teco 2030, men dessverre så går ikke det allikevel så blikna. Men de har fått masse penger altså, men de betaler ikke tilbake til skattebetalerne, så blikna. Så, ja. Et annet av disse korthusene, det jo da selvfølgelig CCS, det er karbonlagring. Det veldig rart det har blitt så viktig for regjeringen, du skjønner det at Arbeiderpartiet har dritet seg et før med det. Husker dere Jens Stoltenberg som dette skal bli Norges månelanding? Det var i 2007. Da skulle vi Mongstad, da skulle vi endelig bli karbonlagring, det skulle bli greia. Og så holdt jeg på med det i 7 år og sløste bort 8 eller 10 milliarder kroner, ingen som ble helt enig om det. Og så krasja hele månelandingen. Og så ble det ikke så mye mer å høre om det. Men, og grunnen til det var at ingeniørene sa at ja, men det ikke mulig. Du kan ikke skrive, det går ikke. Du kan ikke skrubbe sånne mengder av CO2 ut av en forbrenningsprosess på den måten. Det går ikke. Ja, men vi vil ha det likevel, sa Stoltenberg. Vi betaler. Ok, sa ingeniørene og entreprenørene. Så, ja, men da bygger vi det. Og det gjorde de. Og så sier politikerne, det virker jo ikke. Nei, det var det vi sa. Står med en liten skrift i papirene. Skulle hørt på oss. Ja. Og det igjen hadde man lest boken, så kunne man spart penger der. Så det går ikke så veldig bra. Men Erna Solberg ga jo ikke opp for det. Hun lærte jo ingenting av det. Hun har lagt sitt eget månedlegging. Har dere hørt om Northern Lights? Vel, det må dere gjøre. Det altså Northern Lights det store CCS-prosjektet som åpnet i forrige uke. Da, i torsdag forrige uke så var det stor snorklipping med Jonas Gahr Støre til stede. Og de har altså brukt 20 milliarder kroner. De gambler 20 milliarder kroner på å bruke og bygge et karbonlagringssystem. Hvor internasjonale kunder, altså alle kunder som skal samle opp karbon, CO2, plantenæring, de kan da sende det, dette et deponeringsanlegg, det rett og slett søppelanlegg, som tar inn karbon, CO2 fra hele verden, kunder i hele verden som betaler dyre dommer, og i stedet for å selge CO2-en for å tjene noen kroner, så skal de også betale da Norge og Northern Lights masse penger for å sende det ut i Nordsjøen og sende det ned i 2600 meter, ned i havbunnen, så det kan ligge der til evig tid. Det er planen, det er forretningsplanen. Det er bare ett lite problem med det, og det at det ingen som vet om det kommer til å virke, og det heller ingen som vet helt om det kommer noen kunder. Og ikke har de noen skip heller, som skal skipe denne CO2-en fra forskjellige steder i verden, ikke minst den lille sementfabrikken i Brevik. Og hvis dere har følt med på Kents kontrapunkt lenge, så kan dere også gå inn på YouTube og finne alle filmene mine, hvor jeg også snakker masse om jeg er ute i Brevik ved sement. Den lille sementfabrikken som skal redde kloden. Men dette svære Northern Lights-systemet, det er jo veldig stort og gjevt, og Øygarden der ute, og de skal kunne lagre altså 5 millioner tonn CO2 i havbunnen. Det er bare ett lite problem med det, og det matte. Å nei, nå begynner Kent med matte igjen. Altså, i 2020 så brukte altså verden 462 ekstra joules av fossil energi. Det er veldig, veldig mye energi. Og det slapp ut 32 millioner tonn med CO2. Ok, høres veldig mye ut, men det er ikke så veldig mye i forhold til resten av atmosfæren, altså. 32 millioner tonn. Så altså, Northern Lights kan lagre 5 millioner tonn årlig. Og det betyr at for å oppnå klimamålene, så må man altså bygge 6400 anlegg som Northern Lights innen 2050. Og det 256 Øygarden-anlegg i året, frem til 2050, for å lagre all CO2-en. Og da går alle kunk, fordi i 2050 så det jo ingen CO2 du kan fange lenger, fordi vi ferdig med fossil energi. Så da det ikke noe lagre lenger, så da går kunk alt sammen. Sutteråd, det bare rør. Vet du hva, det ingen som bruker huvet
i regjeringen lenger. Alt bare, halleluja, dette blir kjempebra! Og så jo, det ikke noe, det står ikke noe bedre til i Oslo, altså. Fordi byen blakk, men der har de, der satte de altså, de har jo sånn klemmesruanlegg som brenner søpla til Oslo. Og det, jeg står utenfor der også, så det finnes en egen film på det også. Og der fant de ut at dette ble alt for dyrt, men nå har de finnet ut at nei, vi er nødt til å gjøre det for å oppnå våre klimamål. For nå jo Høyre tatt over, og de jo nesten verre enn Arbeiderpartiet når det kommer til klimahysteri. Oslo blakk, så de skal bruke altså 9 milliarder kroner og få en del fra staten og sånt, og ingen vet egentlig om dette vil virke. Så de pøser penger ned i en industri som ingen vet om vil virke, og som ikke vil gjøre noen som helst forslag på noe som helst, bortsett fra at politikerne selvfølgelig kan slå seg blyst og si, vi oppnådde våre klimamål. Og hvis de ikke hadde oppnådd klimamålene, så hadde de ikke brydd noen ting. Og bortsett fra at du hadde spart veldig, veldig, veldig mye penger. Men det ikke så farlig. Så Norge skal nemlig alltid være først i verden og alltid best og sånt. Og så, hvordan går det da med drivstoffene? Vi skal jo over på hydrogen, vi skal over på bærekraftig energi. Og den danske energikjempen Ørsted, den sa akkurat stopp for planen om Europas første og største fabrikk for grønn metanol. Visste du det? Nei. Fabrikken som gikk under navnet Flagship One skulle bygges i Ørnskålsvik i det nordlige Sverige. Og der har altså Ørsted, de tok nemlig litt av risikoen selv til en avveksling, og de har tapt 2,4 milliarder kroner, og sier i børsmeldingen sin at dette er så svært tap at det kommer til å få konsekvenser for vår videre drift. Ja, men hvorfor trodde dere på dette? Hva er det? Altså, en pressemelding 30. juni så New Zealand som første flyselskap at vet du hva, etter grundige vurderinger har ledelsen bestemt seg for å fjerne sine vitenskapsbaserte reduksjonsmål for karbonintensitet og vil trekke seg fra målsettingene satt av vitenskapen. Målsettingene er satt av vitenskapen, men det finnes ikke noe vitenskap bak å lage flydrivstoff, altså. Av hydrogen, eller av diesel, eller hva det du skal lage dette av, matavfall, eller hva pokker, korn, eller mais. Altså, det finnes ikke noe vitenskap bak det. Det gjør ikke det. Det går an å lage, men matematikken tilsier at dette blir så dyrt, og det blir så kostnadskrevende, og det blir så energikrevende, og det blir så ressurskrevende, at ingen vil få råd til å fly. Og da jo litt greiene borte. Og folk vil ha råd til å fly, fordi Airbus, de varsler altså 20-årsprognosen sin, en levering av 42.230 nye fly. Du hørte riktig. 42.230 nye fly innen 2045. Og det en oppgang på 4% siden forrige prognose. Så de veldig optimistiske. Og det betyr at flyflåten i verden vil dobles i løpet av de neste to timene innen 2040. Samtidig som man også, politikerne sier at ja, men nå skjer det grønne skiftet. Nei, det gjør ikke. Det gjør ikke det. Det bare tull. Alt du hører på TV og radio, det er bare gladhytt, men du får aldri høre om det negative. Hvordan går det med hydrogen da? Hydrogen skal jo være fremtiden. Det er jo etter at liksom vindmøllene sprakk litt, så liksom hydrogen det har liksom kommet for fullt som en ny motorbølge. Og Norwegian Hydrogen, de åpnet sin nye fabrikk Hellesylt Hydrogen Hub onsdag 18. september, og Støre var der. Det finnes mange av disse hydrogenprosjektene i Norge. Jeg får en masse tips, og det nesten ikke så du kan holde styr på det. Men Norwegian Hydrogen åpnet hos en ny fabrikk i Hellesylt. Hydrogen Hub, onsdag 18. september, og Støre var der, og staten. Og det var ikke så rart staten var der, fordi altså, budsjettet på 100 millioner kroner, og staten har betalt 47 millioner kroner. Og det ikke noe vanskelig å starte bedrift. Altså hvis du skulle starte bedrift, du skal starte en bar, eller nei, du skal starte en restaurant, og du trenger 5 millioner kroner, og staten kommer og gir deg 2,5 millioner kroner, vil du starte restaurant da? Det ville vært litt lettere. Vil det? Ikke sant? Vil det vært litt lettere å drive business da? Men du får ikke noe, for du driver ikke med klimating. Det gjør altså hydrogen. De får masse penger, 100 millioner for bedriften, uten å lage en dråpe hydrogen. Og dette et AS, så hvis det ikke blir noe hydrogen, så tar de alle penger og løper. Og de trenger ikke betale tilbake noen for lang konk. Og samme uke som altså Støre åpnet Norwegian Hydrogen, sin hydrogenhub på Hellesylt. Samme uke, hold deg fast nå. Samme uke, så vraka Equinor planen om eksport av hydrogen til EU. For Equinor hadde et gigantisk prosjekt som ble slått stort opp i 2021 og 2022. Nå skulle det bli måte på hydrogen.
Og det var snorklipping, og det var fanfarer, og det var ikke måte på hvor mye hydrogen skulle bli. Men nå sier Equinor rett og slett at nei, jeg gidder ikke. Nei, jeg Det mangler etterspørsel for å gjennomføre planene, og så sier de sitat, vi ser nå at hverken rammevilkårene eller tilbudssiden eller etterspørselssiden er det mangler. Så Equinor sier at dette går ikke, det ikke noen kunder, det ikke noen penger i det, vi får ikke solgt det. Mens Norsk Hydrogen starter å åpne en ny fabrikk sammen med Støre. Ok, det på det nivået. Det på det nivået. Altså det ikke bare i Norge dette går på trynet, det ikke bare Equinor i Norge som dette går på trynet, for H2 Med, Europas første hydrogenkorridor, den ble jo lansert for et par-tre år siden. Der skal det sendes altså 2 millioner tonn grønt hydrogen til Frankrike, Portugal, Tyskland, gjennom Barcelona, Zamora, det H2 Med, ja, hydrogenkorridoren. Kjempestort undervannsrørledning mellom Barcelona og Marseille i 2030. 25 milliarder kroner, det bare ett lite. Det finnes bare to små problemer. Ingen kan fortelle hvor energien skal komme fra for å lage det hydrogenet. For hydrogen har veldig stort energitapp. Omtrent sånn fem ganger. 23 med 20, altså fra fabrikk til forbruker, så sitter du igjen med omtrent 20% av energien som er investert i hydrogenet. Så ingen kan si hvor alt er, hvor du skal få energien fra for å lage altså 2 millioner tonn grønt hydrogen. Og B, det finnes ingen kunder. Ingen kan si hvem som skal kjøpe det. Og alle minst kan noen si hva det vil komme til å koste. Så det ikke noen beregning på det, så da hydrogen går ikke så veldig bra der. Det går ikke så bra. Men batteribiler da. Nei, solkraft, det. Og vet du hva, jeg gidder ikke engang si noe om det. Fordi, altså, jeg er lei meg på alles vegne som driver og blir overtalt av solkraftselgerne til å sette solkraft på taket av huset sitt, og så oppdager de at, ja, men, jeg får ikke så mye penger da, fordi når sola skinner så er det overskudd av sol da, på grunn av liksom vindmøller og sånn, og så på dagtid da, så blir det liksom ikke nok penger, og så dessuten kommer snøen, og så virker det ikke, og så degraderer de, og så er det høl i taket mitt, og så begynner det å brenne. Jeg har en egen film om solkraft, så du kan se på den. Så det går ikke så veldig bra det heller. Men hva med batteribiler? Batteribiler, samferdselen. Alle skal kjøre batteribil, og nå kommer selvfølgelig batteriet, nå kommer batteribrigaden. Han sier at Kent, du hater batteribil. Det er jo ikke det. Jeg hater ikke batteribil, jeg vil bare ikke ha det. Det jeg hater er at folk som sier at batteribilen min har kjørt 1 million kilometer, aldri brukt opp noe dekk, aldri stått på verste, aldri vært noe gærent, men det kommer hver gang. Og det ikke sant. Det ikke mitt problem at dere kjører batteribil. Det som irriterer meg at dere skal presse meg til å kjøre batteribil. Og jeg vil ikke ha det, ok? Kjør hva faen du vil, men jeg vil ikke ha det. Det problemet, det derfor dere irriterer meg. Det ikke bilen deres som irriterer, det moralismen deres. Hold kjeft og kjør hva faen du vil. Ok, jeg vil bare ikke ha det. Før du begynner å få greie på disse batteriene, og det begynner å bli billigere, og det begynner å kvaliteten kommer opp og sånt. Og for i mellomtiden så er det altså et middelmådig produkt. Og i Norge så er det jo litt sånn farlig å si at batteribiler er middelmådige. Fordi vi har jo nesten 100% batteribilsalg, og optimismen, det står i taket, tjo hei. Men det er total kollaps i Europa. Ok? Total kollaps i Europa. Og takk i mitt ord for det. Det er det NAF som sier. Norsk Automobilforbund, som gjennom alle år, og hver eneste side i bladet Motor, har sagt batteribil, nå kommer det, nå blir det så bra. Men plutselig så står det altså, Volkswagen-konsernet og dets undermerker leter med lys og lykte etter kostnadskutt som kan bøte på situasjonen etter at elbilsalget har floppet i Europa. Hvorfor sa ikke NAF det til? Hvorfor advarer ikke NAF medlemmene sine før det? Hadde ikke det vært en liten idé? Nei. Volkswagen snakker om å legge ned bilbatterier, Volvo og Mercedes får et snur og sier at, all right, kanskje var litt tidlig å, ja, Volkswagen, de klarer ikke selge samtidig som øker flåtekravene fra politikerne, så nå må du lage mer batteribiler. Og problemet med når politikere sier at du må lage et vognhjul, det er at de kan godt si at, ja, men du, problemet er at jeg selger ikke vognhjul. Ja, det ikke mitt problem, sier politikerne. Du skal selge vognhjul.
Ja, men det ikke noen vogner rundt. Det ikke... Det ingen som vil ha det. Hva skal vi gjøre da? Ja, det ikke vårt problem, sier politikerne. Du skal selge batteribiler. Og det klarer de ikke. I 20% av alle biler i Norge er leasa. Omtrent leasing, det står for 20% i Norge. Men sånn det ikke i EU. I EU så altså 61% av batteribilene, de av elbilene, de kommer i leasingselskaper. Offentlige instanser og private selskaper som vil grønnvaske sitt image kjøper mest av det. Og problemet til leasingselskapene at de ser nå at det går ikke, altså avskrivningen på batteribiler så høy at de går ikke an å bli kvitt dem igjen. Du får ikke solgt dem, det ikke verdt noe når de brukt biler. Og det betyr at de må sette opp og doble leasingprisen for batteribiler. Og da det ingen som vil ha det. Men da sier politikerne, men det får, dere skal selge batteribiler, får ikke lov til å kjøpe vanlige biler, fordi vi har det grønne skiftet. Og da sier leasingselskapene, har rett og slett gått ut og sagt i Tyskland, så har de sagt til myndighetene at hvis dere pålegger oss å bare selge batteribiler og kjøpe det, som vi må ta risikoen for og sette prisen så høyt at ingen vil kjøpe det, så kommer vi til å legge ned. Ok? For leasingindustrien, hvis du tror at bilsalgindustrien stor, så ikke den stor, det leasingindustrien som stor i Europa. Og de sier at dette funker ikke. Bilbransjemagasinet, KFZ Betrieb, okay, viser at 68,7% av forhandlerne i Europa, i Tyskland, sier at forhandlerne ikke vil ta inn brukte biler ved nybilkjøp. Skal kjøpe ny bil, og komme med en brukt batteribil, så vil de ikke ha den. Nei, vi kan ha det. 80% av forhandlerne går med underskudd i transaksjoner med brukte elbiler, og 51% sier at gamle elbiler nesten uselgelige. Og dette ikke jeg som sier, så nå kan batteribrigaden bare tisse stille med seg. Fordi det ikke tallet jeg finner på, dette det som skjer i Europa. Og jeg vet at det ser ikke sånn ut her i Norge, og jeg vet at dere synes bilen det beste i hele verden, sånn som Citroën-ene gjør på 80-tallet, men det bare det at det ikke det som skjer. Og dette får ikke publikum vite. Og det problem. Der han egentlig problemet, fordi publikum har egentlig rett til å vite at ting ikke helt som de ser ut. Sånn at, så vindkraften da, hva med den da? Nei. Vindkraften ble nedkjempet av folk i 2019. Og det første vindkraftselgerne gjorde da, var jo flyttet ut på havet. For der kan ingen protestere. Det ikke mye dyrere da, men vi flytter ut på havet. Så, og da sa Støre, ok. Jeg tror han fikk penger for det, fra vindkraftselgeren. Noen må ha fått penger for å si ja til havvind, fordi det så dyrt. Altså hvis du ikke får landvind til å lønne seg, hvordan i hule skal du få havvind til å lønne seg, som mye dyrere? Altså Erna Solberg har jo sagt rett ut at, unnskyld meg, men altså, vi må få strømprisen opp, for ellers så, hvis vi ikke får opp strømprisen, så klarer vi ikke å få vindkraft til å lønne seg, og vindkraft den nye gullet i Norge, i landet som aldri trengte vindkraft. Så vi bygger jo vindkraften ikke for Norge, men først og fremst for Europa. Det vil si, de skal ha vannkraften vår, så sitter du igjen med vindkraften. Kristian Sandstrøm, han adjunkt ved International Business School i Jönköping. Først har man uenset til Kabels tekniske universitet og boken Grøna bøblor fra 2023. Så har han kartlagt svenske vindkraftverk og viser at gjelden i de svenske vindkraftverk, alle svenske vindkraftverk, den har sunket. Men han har sunket bare på grunn av aksjonærinnskudd. Og hvis du kan litt om Disney og sånn, så skjønner du at de har ikke gått noe overskudd, de har bare fått mer penger fra aksjonærene, de har skutt inn mer penger og investert mer penger for å få det til å gå overskudd. Men det betyr bare at gjelden øker og øker og øker, aksjene blir mindre og mindre verdt, og gjelden kommer aldri å bli nedbetalt. Det tyder i hvert fall tallene på. Og hvis det ikke virker i Sverige, så virker det ikke her i Norge heller. Og dette landvind, som billigere, mye billigere enn han. Og det ikke nevnt flommen av entreprenører som blakker seg på batterimaskiner eller næringsdrivende som går konkurs på grunn av taksonomi og klimakrav, og Gud vet at det et helvete. Støre har vi likevel, han vil satse altså 23 milliarder, eller 320 milliarder, for ingen vet, havvind på flytende havvind. For Norge skal altså bli en global spydfisk innen flytende havvind, for det så innmari viktig at vi, det så innmari viktig at vi foran, at vi best, at vi går. Hvorfor det? Kan ikke bare kopiere Kina?
Kan ikke bare kopiere noen andre, kan ikke noen andre ta prisen, kan ikke amerikanerne ta liksom utviklingskostnader for dette, så kan vi hive oss på når det begynner å bli billig. Nei, kan ikke det. Vi skal bli best. Så om vi satser på havvind da, og ja, altså global spydspiss innen flytende havvind, det ikke mine ord, det hans ord. Og feltet Utsira Nord, det skal da bli et av disse utstillingsvinduene for verden, og politikerne på Utsira, jeg må bare advare dere, ok? Hallo alle politikere på Utsira, alle som holder på der ute. Dere gjør hva dere kan for å bedra dere selv og hverandre på vegne av kapitalkrefter som bare ute etter penger. Ok, det kommer aldri til å bli noe havvind, det kommer aldri til å bli noe overskudd. Det blir ikke 50 arbeidsplasser, det blir ikke flere. Altså, snakk med hverandre, vær så snill folk i Moirana, politikere i Moirana. Opprett et kriseteam som kan reise rundt til forskjellige kommuner og si, vet du hva, hvis du satser på disse her svindlerne, som sier at nå skal det bli grønt og gull i skaven, vet du hva? Don't do it. Ikke bruk opp alle penger dine på dette her, fordi det er ikke sant. Flytende havvind, og grunnen til det, det er at hvis du tror at landvind er dyrt, det er det, eller havvind som liksom står fast i bånd, det er dyrt, det er dyrere, det er tre ganger dyrere, men altså, for bare en kort stund siden, jeg tror i fjor, så måtte man tauve inn de første havvindmøllene fra Hywind Scotland. Det var fem møller som hadde stått i 5 år, og da var de utslitt. Og gjennomsnittsprisen for disse her har jeg beregnet til 723 millioner kroner per mølle. 0,7 milliarder kroner per vindmølle på 8 megawatt. Og vet du hva? Selv med pris på 10 kroner kilowattimen, så vil ikke få det der regnestykket til å lønne seg. Det er helt umulig. Dette er et korthus. Alt sammen. Fuff. Og ikke ta mine ord for det. Se på hva som skjer. Det er bare det at ingen vil fortelle deg det. Det er total fiasko for hele greia. Det eneste grønt skiftet har gitt, det er større skatter, avgifter, høyere rente, høyere priser på alt, fordi energien blir dyrere, større inflasjon, sviktende strømmarker og fattigere samfunn. Det er det større oppnådd. Det er det Erna Solberg vil fortsette å gjøre. Og jo flere investorer vil også tape masse penger på dette. Jeg bare spør Jens Ulltveit Moe. Hvor mange milliarder han har. Altså den grønne boblen, det er rett og slett å sammenligne med dotcom-boblen og finanskrisen. Alt som blir igjen er en mengde konkurser, arbeidsledighet, børskrasj og rasert natur, og en helvetes gjeng med lykkelige gærninger, lykkelige smartinger, som sitter igjen på Cayman Island med millioner av kroner. Det er det som skjer. Fordi dette her er det eneste grønne som skifter her, sånn, det er penger dine som blir overført til private lommer. Det er det grønne skiftet. Sånn at vi kan ta Arendals Fossekompani. Altså, Finansavisen skrev om det, altså. De plukket vekstselskaper på billigsalg i 2022. Hei, Arendals Fossekompani. Veldig synd dere ikke ansatte meg som konsulent. Ja, veldig trist. De investerte altså 400 millioner kroner i det tyske batteriselskapet Comico i 2022. Boken min, Klima-antiklimaks, nå her. Den er skrevet i 2020, og den advarte dere. Hadde dere lest den boka, så ville det spart veldig mye penger. Fordi selv om Comico hadde sånn der payoff, så hadde de on the safe side with Comico as your partner. On the safe side with Comico as your partner. Yeah. Så i 2024 så trakk de seg også ut av satsingen, hele greia. Fordi det var ikke noe vekstselskap allikevel. Og dermed har Arendals Fossekompani gått på en ganske stygg smell, til sammen 961 millioner kroner. Og hadde de ansatt meg som konsulent for 1 million kroner i 2022, så ville jeg som konsulent sagt, vet du hva, dette kan du glemme, og da ville de spart 960 millioner kroner på å snakke med meg. Hadde de gått til bokhandler og kjøpt denne boken i Arendals Fossekompani, så ville de spart 960.999.600 kroner på å kjøpe den boka. For alt i den boka har slått til etter 4 år. Og derfor kommer det snart en internasjonal versjon på engelsk. Det er altså grådighet og flokkmentalitet og korrupsjon som har tatt fullstendig overhånd i styrerom. Fordi, altså hvorfor? Altså når Volkswagen sier, oi, vi ser ikke batteribiler. Hva fikk dem til å tro? Hva fikk dem til å tro at det ville selge? Det eneste som lå bak det var at politikerne sa at det ville skje. Ønsket at det ville skje, men at politikere vil jo betyr jo ikke at noe skjer. Jeg vil gjerne få griser til å fly, men det er jo ikke dermed sagt at de gjør det.
norske politikerne at vi vinner fotball-VM. Nå vedtar vi at vi vinner fotball-VM. Betyr det at vi kommer til å vinne fotball-VM? Nei, det gjør ikke det. Det ikke sånn ting fungerer. Men I det grønne skiftet så fungerer det altså sånn. Så, og for å få til alt dette, så måtte styrerommet fjerne alle kritikere, og fjerne boken, og fjerne meg, og fjerne alle naysayers, og fjerne alle som sier, men kanskje vi skal være litt forsiktig her. Og du blir foret med sånn gladnytt og snorklipping daglig, og nå åpner det nye, og nå blir det nu, men nå blir det nå, jeg svummer her, og hornmusikk, bapparada. Nå det ikke måte på hvor grønne ting som åpner. Men du får aldri høre når de stenger igjen. Aldri. Det forteller NRK aldri noe om. Da må jeg sitte her og fortelle det, og du må dele det med alle sammen. Når korthusene kollapser, så får du aldri høre om det, men... Den boka står som en bauta ennå. Ja, for de som står I det der riktig. Det godt begrunnet altså, og godt dokumentert. Ingen må finne feil ennå. Selv om veldig mange ikke misliker den boka, jeg får stadig høre at Kent, den boka di helt feil. Hvorfor den det? Hva det som feil da? Du dum, får jeg høre da. Vi må ha gått på universitetet. Så, for å få høre det, så det veldig hyggelig om du vipser. Det hadde vært veldig fint. 763-749, så jeg kan lage mer av disse videoene. Jeg har så mye annet å gjøre at jeg skulle gjerne gjøre det oftere, men man må jobbe litt og betale regninger og alt det der. Så hvis du har litt vips til meg til 763-749, så det veldig, veldig hyggelig. Tusen takk for alle dere som vipser. Jeg har en del gode mennesker som hjelper til med å holde denne forfatterbloggen I gang. Og jeg kunne sikkert holdt på med denne klimakorthuskatastrofen I 2 timer til, men jeg kan gi mine kritikere en utfordring I stedet, for det sikkert noen kritikere der ute som sier, du dum. ja, men hva det jeg sier som feil? Du dum. Jeg kan gi dem en utfordring, og det gi meg ett eksempel på et grønt næringsprosjekt som startet uten subsidier, støtteordninger og uten særfordeler, og som faktisk går overskudd på normal måte med normal business. Gi meg ett eksempel. Kom igjen. Bare ett eksempel. Og det kan dere ikke. Og grunnen til det at dette her bygging av korthus. Det bare fluff. Takk for I dag.